Velkommen alle sammen. Velkommen til Dokkhuset. Velkommen til Klimakveld. Mitt navn er Lars-Henrik Probe-Mikkelsen, og jeg er daglig leder i Norsk Klimastiftelse, Norges grønne tankesmie. Jeg skal lede denne kvelden her, og de neste halvannen timene så skal vi få kunnskap. Vi skal ta opp dilemma, samtale om to av de mest alvorlige krisene vi står for, og to kriser som langt på vei definerer den tiden vi lever i. Klimakrisen og naturkrisen. Så vi har fått besøk av to prisbelønnede formidlere som skal presentere disse her. Så skal vi også invitere inn næringslivet. Så håper vi også at dere som sitter i salen her ønsker å være med og ta del i samtalen. Og da blir det mulig for å stille spørsmål. Og da kommer vi til å ha en mikrofon her fremme, så det er mulig å stille spørsmål. Hjertelig velkommen også til dere som følger dette på skjerm. Og tusen takk til Trøndelag Fylkeskommune som gjorde det mulig å streame til glede for alle sammen med internettdekning, både i nåtid og ettertid. Det setter vi veldig, veldig pris på. Så med det så ønsker vi på scenen, opp på scenen her, vår første foredragsholder. Det er Kikki Kleiven, som er direktør ved Bjerknessenteret for klimaforskning i Bergen. Et av landets aller fremste, tyngste kunnskapsmiljø på klimavitenskap. Kikki har også reist land og strand rundt med formidling i mange år. Og de som så på NRK i begynnelsen av året, de kunne blant annet se Kikki holde et 200 minutters langt foredrag om klimaets historie. Så med det, klimakrisen på 20 minutter. Vær så god, Kikki Kleiven. Er det godt man er bergenser når man bare får 20 minutter i hvert fall? Tusen takk for innledningen, og utrolig hyggelig til å være her i Trondheim. Jeg skal snakke om klima. Jeg er havforsker. Jeg forsker veldig mye og tar temperaturen på havstrømmene. Både tilbake i tid, i periodene det har vært kaldere og varmere, men også hva som kommer til å skje med havstrømmene våre i et framtidig klima. Så i dag så skal vi ha fokus på to kriser. Vi skal ha fokus på klimakrisen, der handlingen er veldig mye av det vi har lovet at vi skal gjøre rent politisk med hensyn til kutt. Det ligger bunnet i Parisavtalen. Og det som er viktig, det er å klare å holde temperaturen under 1,5 grad. Og grunnen til det, det er at med en gang vi begynner å passere 1,5 grad, så begynner vi å stresse mange av verdens økosystemer, økosystemer som vi er avhengige av i dag. Ved 2 graders oppvarming, så vil vi sommerstid, nesten årlig, oppleve at sjøisen i Arktis er vekke. Og vi vet at denne sjøisen er et fantastisk viktig økosystem for fisken i Barentshavet. Og det samme gjelder for de tropiske korallene, det regner for regnskogene. Men i denne halve graden med oppvarming fra 1,5 til 2 grader, så øker det også på med farlig ekstremvær. Ekstrem nedbør, som vi opplever veldig mye her i Norge, og ekstreme hetebølger, som vi blant annet så eksempel på i sommer i nordvestlige deler av USA. Og Vigdis, kollegaen min fra Bergen som er biolog, hun skal da snakke om naturkrisen og ta utgangspunkt i IPCC for biologer, som er konvensjonen om biologisk mangfold, og fokusere på hvor viktig det er å bevare og restaurere økosystemer og ta vare på biodiversiteten i verden. Vi skal gå litt tilbake i tid. Jeg har fått beskjed, jeg skal ikke bevege meg så mye, for det streames. Det er litt uvanlig. Men denne kurven her begynner i 1720, og så går den opp til 11. november i år. Bare for noen dager siden. Og det den viser, det er CO2-innholdet i atmosfæren. Det måler vi i noe som heter PPM, så er parts per million. Og vi ser det at vi rundt 1740, da lå innholdet i atmosfæren på 280. Og det hadde lagt i 10.000 år. Helt siden isen slapp, ble varmet opp igjen, vi kom ut av istiden, så har det lagt på 280, litt grann altså opp og ned, 285, 286, 280, i 10.000 år. Og så satt vi fyr på kullhaugen, og fra 1850 og opp til i dag, så har det altså steget med 135 ppm på 281 år. Jeg skal bare sette det inn i en liten sammenheng, for under istiden så stoppet jo nærmest fotosyntesen opp, på grunn av store deler av den nordlige halvkule, og ikke bare den nordlige halvkule, men alle steder hvor det var is i verden, der vokste isen og tok mye mer plass
Ergo så ble det mye mindre grønt, mindre biologi som kunne drive fotosyntese. Og utover havet så var det også sjøis, slik at også havet ikke drev fotosyntese. Derfor var CO2-innholdet i atmosfæren mye lavere, ja, på 180. Så i løpet av 10 000 år så steg det fra 180 til 280. Det var det som skjedde når vi gikk ut av en istid og inn i den mellomistiden som vi lever i nå. Så det som har skjedd i atmosfæren med disse 135 ppm-ene på under 300 år, det er helt annerledes enn disse naturlige variasjonene inn og ut av istider. Og i dag så klokker vi altså 411 ppm i atmosfæren. Og det er ganske så unikt. Så en gang for året så slipper man noe som heter det globale karbonbudsjettet. Det er rett og slett regnskapet som ser på hvor utslippene våre blir av og hvor de kommer fra. Og denne ble sluppet midt under COP-møtet 4. november og aktualiserer veldig mye problemene. For her viser det hvorfor vi har dette høye nivået av CO2 i atmosfæren. Så igjen, vi kommer ut av istiden, og i 1850 så er innholdet i atmosfæren 286. Så setter vi fyr på kullhaugen, og vi legger på 101 ppm. Vi begynner å ta i bruk olje, forbrenningsmetoder. Vi legger på 76 ppm. Vi begynner å ta ut gass og legger på 34 ppm. Og så produserer vi sement, som også bidrar til CO2-utslipp. Og så har vi da arealbruk, som i tillegg har lagt på 95 ppm. Så det er alt liksom på plusssiden av budsjettet. Og så er det omtrent sånn 12 ppm som vi ikke har helt peiling på. Det forsker vi på, som vi pleier å si. Og så kan vi gå og se på det som tar CO2 ut av atmosfæren. Da har vi også sement, for sement kan faktisk karbonisere, det kan binde. Deler av den produksjonen kan også binde CO2. Og så har vi land, som fungerer fantastisk med at vi har karbonsluk på land. Det har tatt ut 92 ppm av atmosfæren, og havet fungerer også fantastisk som et karbonsluk, og har tatt ut 76 ppm. Og enden på visen er altså 411. Det er karbonbudsjettet vårt. Og utfordringen er at i dag så snakker vi veldig mye om sånne tech-løsninger, slik at vi skal redusere dette høye fotavtrykket vårt i atmosfæren. Men sannheten er at vi har bare naturbasert tech enn så lenge. Vi har land, og vi har hav, som er utrolig viktig å bevare som sunne, naturlige karbonsluk. Det skal Vigdis snakke mer om etterpå. Så hvordan ser global oppvarming ut? Temperaturen har steget 1,1 grader på da 280 år. Eller fra vi begynte å måle i 1850. Og det vi ser her da, det er gjennomsnittstemperatur. Slik den varierer år for år. De blå farvene her, da er det litt kaldere gjennomsnitt, og de varme fargene er varmere gjennomsnitt. Og ut av dette, her kan vi jo hente ut masse historiske ting, som liksom vinterkrigen og dustbowl og alt mulig. Men også vi begynner å nærme oss 60- og 70-tallet, så begynner global oppvarming virkelig å vise seg på dette globale kartet. Etter værstasjoner i hele verden, så melder inn gjennomsnittstemperatur, og så lager vi dette kartet. Og nå ser vi virkelig at global oppvarming. Se den nordlige halvkule, der det ligger mest landmasser, varmes opp aller mest. Arktis varmes opp enda mer. Så en gjennomsnitts global oppvarming på 1,1 grader slår ut annerledes på mange steder. Går vi høyt opp, for eksempel til Svalbard, så har temperaturen der økt 3 grader i forhold til 1,1 som er det globale gjennomsnittet. Og det er fordi at tap av snø og tap av is gjør at dette området varmes opp mye hurtigere. Også oppvarming av havstrømmer som driver varmt vann inn i Arktis og smelter mer is, driver dette fremover. Det kaller vi arktisk forsterkning. Og dere har sikkert sett på nyhetene det som skjer blant annet i Sibir og Arktis, Kanada, med smelting av de store permafrostområdene. Dette skyldes også at det varmes opp mye mer jo lenger nord vi kommer i de arktiske regionene. Klimaendringene som vi ser i dag, de er utbredt. Det er ikke ett sted på jorden som ikke påvirket av klima. Og veldig mange som har spurt meg, denne siste IPCC-rapporten som kom ut nå i høst, er det noe nytt i den? Ikke så veldig mye nytt, for den viser stort sett det samme som IPCC-rapporten har vist helt tilbake til den første kom i 1992. Nemlig det at det blir varmere, havet blir surere, det smelter is, havet stiger, og veldig mange av klimasonene i verden er i endring. Men det som er litt annerledes denne rapporten er å slå fast at klimaendringer er noe som vi observerer absolutt over hele planeten. Dette er et globalt fenomen. Og den slår også fast at de endringene vi ser, de er uten sidestykke på mange tusen år. Ser vi på hovedfunnene, så har jeg snakket litt om karbondioksid, CO2 i atmosfæren.
Og det er altså det høyeste nivået vi har hatt på 2 millioner år. Da må vi tilbake til en helt annen type planet, som blant annet ikke hadde mennesker for 2 millioner år siden, med et høyere CO2-nivå. Den gang så var det helt naturlig. Havnivåstigningen som vi opplever i dag, det den høyeste på 300 år. Og så er det klart at det litt forskjell på hvor du bor i verden. Vi blir jo ganske godt trykket ned under siste istid, så her er vi andre litt på vei opp. Blant annet Oslofjorden stiger omtrent 5 millimeter i året, Bergensregionen 1,5 og litt mindre her oppe i Trondheimsfjorden. Men vi holder enda litt tritt med den globale havstigningen. Arktisk sjøis er det laveste nivået som er registrert på 1000 år, og vi ser også at isbreene over hele verden er i tilbaketrekning. Og det er ikke lenge siden jeg var på en kraftkonferanse i Gloppen, hvor de bekymrer seg skikkelig for de lokale breene, som er med på selvfølgelig å produsere veldig mye av den viktige vannkraften i regionen. Så de endringene som vi opplever, de vil øke på med ytterligere oppvarming. Og da får vi disse trendene som blir forsterket. Og det som bekymrer oss, det er jo også det at vi ser at det er en svekkelse av disse naturlige karbonfangerne eller karbonslukene. Så er det sånn at 56% av våre utslipp, de er tatt opp av naturlige prosesser. Det er en ganske fantastisk planet vi har, som da tar opp karbon og får det inn i naturlige systemer. Men dette er en formidabel økning. Det fører til at havet blir surere, og samtidig så har vi også en utfordring på land når vi bruker areal, sånn at disse ikke tar opp CO2, men kanskje da gir fra seg CO2 i stedet for. Og så har vi da kunstig tech, hvor vi trenger en formidabel teknologisk utvikling for å klare å fange og lagre CO2 fra mange av de prosessene som vi har i dag. Og fremtidige utslipp, de vil forårsake fremtidig oppvarming. Dette er jo en sånn typisk IPCC-figur, som viser da forskjellige scenarier med høye eller lave CO2-utslipp. Men det er så viktig at i dette, kan du si fremtidsscenariene her, så er jo ikke det bare temperatur det handler om. I dette så ligger det jo hvilke type samfunn vi ønsker oss. Hvilken verden er det vi ønsker å leve i? For en verden som har høye utslipp, vil være en verden hvor veldig mange av økosystemene er presset, hvor det også sommerstid i enkelte regioner vil være for varmt til at folk kan bo. Så ekstrem varme vil vi oppleve oftere og mer intenst. Ekstrem nedbøren vil øke på. Det vil være tørke i enkelte regioner, noe som vil også stresse og frembringe mer skogbrann. Og i tillegg så er det det som skjer i havet, med at det blir både varmere og surere og inneholder mindre oksygen. Og det er kanskje her vi møter oss litt sånn brått og brutalt i svingdøren, som en oljenasjon, men også som en nasjon. Jeg tror det var Erna som sa at fisken er vårt IKEA. Men altså, fisken er virkelig noe som vi skal leve av. Og veldig mange går rundt og sier at skal vi ha mer mat til liksom flere milliarder på jorden, så må vi hente den fra havet. Og det er også en utfordring når vi endrer havet så mye som vi gjør. Klima koster også penger. Dette er fra Carbon Brief, så viser det at med 1,5 grads oppvarming, og 1,5 grad, det passerer vi inn 10 år, dere. 10 år. Da har vi varmet opp 1,5 grad. Da barberer man 8% av det globale bruttonasjonalproduktet. Varmer vi opp til 2 grader, så barberer vi 13% av BNP. For klima koster i dag, de som jobber i forsikringsbransjen kjenner godt til dette, byggebransjen også, men i fremtiden vil klima koste enda mer hvis vi ikke klarer å fikse utslippene. Og det vi må spørre oss om er om vi tåler 1 grad til. Og så er det sånn at Norge, vi liker å ligge på toppen av sånne lister som viser at vi er det best. Ikke bare vi er gode på ski, men vi er et lykkelig land. Vi er verdens beste land å være dame i, verdens beste land å vokse opp i, men vi er også verdens mest klimarobuste land. Og vi er godt selskap, New Zealand, Finland, Sveits, Sverige, Østerrike. Vi er godt selskap med land som ligner oss, og som vi liker å sammenligne oss med. Og litt av den robustheten som er i disse samfunnene, det fikk vi kanskje, har vi fått et litt bilde på nå i den covid-situasjonen som vi har vært gjennom. Vi har høy tillit til samfunnet. Vi er sosialdemokratiske samfunn med ganske god fordeling og lite forskjeller. Alt dette spiller inn her. Nøyaktig motsatt ender denne skalaen som ligger Burkina Faso. Og det viser jo litt også av den debatten som gikk nå på COP-møtet, altså på FNs klimapanelmøte. Disse land som er veldig robuste, men som også da har stått for store utslipp over en lang tid, har ikke de da et ansvar for land som er i andre enden av skalaen, som ikke har stått for utslipp, men som nå opplever store klimakatastrofer. Men samtidig som vi er robust, så opplever vi også ting i den norske naturen som endrer seg. Det er noe som skjer med tregrensen,
Det er noe som skjer med sesongene våre. Det er noe som skjer med snødekket vårt. Og mange vintersport som vi kunne gjøre lavere i terrenget. Blant annet når jeg var liten, så var det alltid skiløp midt i sentrum. Jeg lærte å stå på ski og kjøre slalom liksom, i Ulrik på Ulriken. Og her er det jo snø knapt kanskje en dag for året. Så dette har virkelig endret seg i lavlandet. Det regner 20% mer nå enn det gjorde for 150 år siden. Og det er ikke bare i Bergen, altså. Det skal jeg love dere. Selv om vi liker å ta en for landet, vi satt jo nylig i sånn ny rekord nå i oktober. Jeg kan ikke huske hvor mange millimeter, men jeg tror det sånn regnet like mye som det gjør i Oslo på ett år i Bergen på en måned. Men vi tar det vi får. Det er jo penger i kassen. Det er jo vann. Men hva hvis jeg sier dere at det skal regne 15% mer da, om bare 80 år? I et varmere klima. Dette er jo en utfordring i byene våre også. Det er jo ikke bare liksom samlet i en dam. Dette er overvannsproblematikk. Dette er skader. Og ikke minst så kan det hende at regnet kommer når vi ikke ønsker det. For eksempel når vi skal høste inn det som vi har dyrket gjennom et helt år. Havnivå har jeg allerede snakket om, men det er klart at stigende havnivå og kraftigere stormer som kommer den sammenhengende vil gjøre det tøffere med infrastrukturen vår langs kysten. Og så har vi da verdens beste fjernvarmeanlegg. Vi har Golfstrømmen. Hva skulle vi gjort uten Golfstrømmen? Den kommer opp langs kysten vår, og den er blitt varmere, den er blitt surere, og den inneholder også mindre oksygen. Og så når det regner mer da, når det regner mer fra land, så betyr det også at det renner av mer fra land. Så det blir mer grumsete, noe som også betyr det at dette viktige lyset som kommer ned i den fotiske zonen og sørger for godt liv i havet, det lyset sliter nå med å komme ned på større dyp. Og så er det sånn at det er våre utslipp som er skyld i dette. Det slår denne rapporten så til de grader klart. Og gjør det som vi kaller å attribuere, det vil si at det ekstremværet som observeres nå, det kan vi da gå helt tilbake og veldig tydelig og sterke bevis som viser at det skyldes våre utslipp. Det virkelig slår rapporten fast. Og så er det et annet begrep som vi snakker om, som er sammensatte hendelser. Veldig ofte så har vi da snødekket overflater som skal smelte. Vent, det skjer jo om våren. Men hvis vi ser mer nå at på toppen av den snøsmelten, så kommer det gjerne også mye ekstremregn som skaper flom. Vi kan også se at ekstremregn kommer i mange forskjellige regioner, slik at de får et veldig stort nedslagsfelt, noe som også fører til flom. Så lavtrykkene som kommer er annerledes. Og det er sånn som litt vanskelig å forklare. Rett og slett det at dette været som dannes nå, fremfor det været som dannes når jeg var liten, det er helt annerledes. Og vi har jo sett mye av dette fra ekstremværet som var i USA nå i høst med hetebølger. Dette koster liv, og det koster penger. Og vi opplevde i 2019 i Europa den hetebølgen som var der. Mange som måtte slakte budskapet, og vi måtte importere fôr. Så vi er sårbare for disse fremtidige hetebølgene. Og hyppigheten og intensiteten av de vil øke på. Det som skjedde en gang hver tiår, rundt 1850-1900, skjer i dag tre ganger hver tiår. Og når vi passerer 1,5 grad, så vil det skje fire ganger hver tiår. Så denne hyppigheten og økningen i frekvensen av ekstremvær er noe som vi vil merke veldig fremover. Og grunnen til det er at det har blitt fuktere i atmosfæren, mer fukt i en varmere atmosfære. De gir næring til mye mer intense stormer og da ekstrem nedbør. Og her er bilder fra noen av de tilfellene og hendelsene som var i sommer og høst. Så for hver grad vi varmer opp, så øker mengden ekstremvær med 7%. Og da er det liksom sånn som dette vi skal hente fredagstacoen fremover. Med mindre vi fikser overvannsproblematikk. Dette er selvfølgelig i Oslo, da. Vi fikser jo det i Trondheim og Bergen. Men noe er så nytt, atmosfæriske elver. Det betyr at det er tropisk nedbør som ganske hurtig fraktes opp på våre breddegrader. Og i motsetning til den situasjonen hvor det skal regne fra Lindesnes og opp til Stjørdal, så kommer disse her atmosfæriske elvene så biter det seg fast ett sted, sant? I 48 timer. De kan ta Odda, eller de kan ta Lom. Og der regner det da helt ekstremt. Disse øker på, og vi prøver å forske og finne ut av hvorfor de øker. En grads global oppvarming har ført til at de tropiske stormene har økt i styrke med 30 km i timen. Det er enormt mye. Det vil si at kategori 2-orkan er nå en kategori 3-orkan. Og vi får jo piskesnerte av disse tropiske orkanene. Varm og fuktig luft kommer opp mot Vestlandet, opp mot våre regioner. Og etter hvert så disse tropiske orkanene kan bevege mer på seg på grunn av at havet er varmere og luften er varmere,
så suger de opp denne ekstra energien og frakter den opp mot våre breddegrader. Dette er også noe vi må forske på og forstå. Og så er det sånn at hvis vi hadde kuttet utslippene i dag, så er det ingen vei tilbake for noen av endringene. For havet blitt varmere, havtemperaturen har økt, den smelter is, og noe som fører til at havnivået stiger. Og det vil pågå i mange hundre år fremover. Så klimaendringene, de kan vi bremse med at vi får sterke og raske og vedvarende kutt i klimagassene. IPCC har gitt oss en del retningslinjer, et rammeverk for å forstå. De har delt verden inn i regioner, ikke bare en sånn stor jordboble, men i regioner. Vi ser tydelig hvilken region her som er vår. Da kan vi gå inn og forstå hva er som skjer fysisk i klima, som påvirker våre samfunn og våre økosystem. Og akkurat det så setter jo de beslutningstagerne våre, de får jo da relevant informasjon, som gjør at de kan ta risikovurdering, de kan sørge for at vi kan tilpasse oss, men de må da bestemme seg for at dette skal skje. For å unngå det som er uhåndterlig, så må vi redusere for å unngå de farligste klimaendringene. For å unngå det som er uunngåelig, nemlig at vi står midt oppe i global oppvarming nå, så må vi tilpasse oss. Dette for at vi skal klare å være bærekraftig i en varmere fremtidig verden. Og det klima vi opplever i fremtiden, det er helt avhengig av de beslutningene vi tar nå. Og litt av det der som jeg opplevde på COP-møtet, det er faktisk at det å handle, det er et vanskelig språk. Det er i hvert fall for en del politikere. Takk. Tusen takk, Kikki. Jeg vil bare si at for de som har spørsmål, eller noen spørsmål til foredragsholderen etter samtale etterpå, så er det mulig at vi har spørsmålsbenk her fremme. For de som er litt mer genert og vil ta spørsmålet på sosiale medier, så kan man bruke hashtag klimakveld inne på Twitter. Så skal vi prøve å holde øye med den tråden på Twitter. Men Kikki, du nevnte helt avslutningsvis COP, og nå hadde vi akkurat et klimatoppmøte i Glasgow. Der fikk man en slutterklæring som alle land ble enige om til slutt. Som klimaekspert og forsker, og på en måte en som kan dette bedre enn noen, var det en god avtale? Ja, jeg ble jo sitert i VG i dag på at jeg er realist, men jeg er også optimist. Og det at alle verdens land klarer å samle seg rundt en konsensus og bli enige, så er det en avtale som er bedre enn den, kan du si, de avtaler som forelå før vi begynte på dette møtet. Det er innmari viktig å få med seg. Det som er viktig er at de holder fast på 1,5-gradersmålet, og i denne kan du si, Glasgow Agreement, så ligger det også det som er noen her som liker å skifte dekk, er rå på å skifte dekk. Har det en sånn skralle med sånn som du lukker. Det er en mekanisme som de har innført nå. Nemlig det at vi skal skru til med hensyn til å kutte, at hver nasjon skal melde inn kutt. Det betyr også at vi kan ikke gå tilbake igjen. De kaller det en sånn ratcheting-effekt. Den er kommet inn, det er veldig viktig. Allerede til neste år så må land inn med mye tydeligere kuttplaner, og det skal nå strammes til rundt mot 2030 og 2050-målene. Det er veldig viktig. Det som skuffet, det var jo at denne klimafinansieringen ikke kom skikkelig på plass. Det er en finansiering som går til tre ting. Det ene er jo til det grønne skiftet. Der skulle det komme 100 millioner dollar. Det ikke kom på plass. Det er en skuffelse. Det skulle komme også mer midler til tilpassning. Altså for land som i dag står til knes i vann, som trenger hjelp. De har ikke fått nok midler. Og så er det til dette med så kallet sånn loss and damage, altså tap og skade. Det er jo satt av penger til at de skal få teknisk støtte. Det er omtrent som hvis havnivået har tatt huset ditt, så kan jeg komme og si at shit, se på det du. Havnivået har tatt huset ditt. Det er jo dumt. Og så drar jeg hjem igjen. I stedet for at det er faktisk penger på bordet for å erstatte det huset. I avtalen så står det at man skal erstatte dialoger om denne type. Og for de som fulgte siste del av forhandlingene, så er dette veldig alvorlig for veldig mange land som er truet av havnivåstigning. Så det kom noe nytt inn i avtalen, som ble svekket helt på oppløslinjen. Nemlig at allerede ganske tidlig lørdag, så lå det inn at man skulle fase ut kull. Fase ut kull så det ikke var rensning på. Og så lå det også inn om man skulle da fase ut subsidier, blant annet til fossilt. Dette ble dessverre svekket. India og Kina presset på seg bare fy. Og i stedet for at man får en utfasing, så får man en nedfasing. Og hva som ligger i nedfasing, det er Søren ikke jeg sikker på. Men der skjedde det en svekkelse.
Men det ligger en del mekanismer i avtalen, og hvis vi legger sammen liksom kullavtalen som skjedde i løpet av møtet, metanavtalen, der spesielt USA og Kina kom frem til utrolig gode løsninger med fokus på forskning og teknologisk utvikling, skogsavtalen også, så gikk vi inn i COP-møtet med global oppvarming på 2,7, med det som lå på bordet da. Vi kommer ut av COP-møtet med 2,4. Noen har sagt litt lavere temperaturstigning, men i de avtalene som ligger nå, så kan vi begynne å nærme oss 2 grader. Noe som betyr et farlig klima på planeten, men 2,4 og 2 grader er helt annerledes enn 2,7 og 3. Så riktig retning, men farten er fortsatt alt for langt. Altså farten er museskritt der vi venter altså skikkelig 7-milssteg. Så det går for sent. Du blir med oss videre i samtalen etterpå. Takk til Kikki igjen. Liten applaus. Personen i midten, det er Vigdis Vanvik, som er professor i biovitenskap ved Universitetet i Bergen. Hun er ekstra godt kvalifisert, for hun kommer egentlig fra Levanger. Og som Kikki så har hun fått priser for sin fantastiske formidling. Senest nå for et par uker siden så fikk hun Matnats formidlingspris i Bergen. Så Vigdis, du kan komme opp her. Du skal da lære oss mer om kanskje den krisen som er litt mindre kjent for de fleste, nemlig naturkrisen. Så skal jeg finne den fram. Det skal jeg, vet du. Skal vi se. Ja, hei alle sammen. Som dere hører, så kommer jeg også fra Levanger, og i dag så har jeg ikke tenkt å tilpasse dialekten min, sånn som jeg noen ganger gjør på Vestlandet. Det skal bli deilig. Og så er jeg også sånn, jeg har litt sånn krisemisunnelse når det gjelder sånn i forhold til Kikki, da, fordi at klimakrisen, den er liksom på alles lepper og liksom overalt i verden, mens naturkrisen, den går liksom ofte litt sånn under radaren. Så jeg skal nå prøve å overbevise dere om at den er minst like viktig. Vi skal kanskje ikke ha noe konkurranse her, og at de to krisene henger tett sammen er jo kanskje det aller viktigste. Vi snakker jo, altså sånn når vi snakker om naturkrise og tap av biologisk mangfold, så er jo fort gjort å tenke på sånne ting som det her, ting vi har mistet. Sumatriske neshorne og store skilpadder og så videre. Og hvis vi begynner å rekne på det, så kan vi se at vi har mistet 535 virveldyr siden 1900. Vi har 515 forskjellige arter av dyr som det er mindre enn 1000 individer igjen av. Det betyr at de er egentlig sånn levende døde, de kommer til å bli utrydda. De har minket med 94% siden 1900, og de er borte om, ja, om noen få ti år. Så vi utrydder, eller det forsvinner ganske mye arter. Så kan du spørre hva liksom evolusjonen består av, at arter kommer og arter går. Og det går an til å rekne på, så vi kan rekne på hva som er normalt. Og normalt er at det skulle ha dødd ca. 9 arter på de 150 årene. Og vi har altså mistet, eller vi er i ferd med å miste 1000. Så vi ligger veldig mye høyere enn det som er normalt når det gjelder utryddelser på jorda. Det er trist, og det er sånn dumt, men det har jo skjedd før. Altså vi står oppe i det vi kaller en masseutryddelse, og det har skjedd før. For eksempel den gjengen her, for 65 millioner år siden, så var det en masseutryddelse på jorda. Da tapte vi et stort antall, over 70% av artene på jorda. Massevis av dinosaurer og så videre og så videre. Den gang så skyldtes det at det kom en kjempestor meteoritt og traff midt i Meksikogolfen og laget vinter i mange ti år på jorda, og vipps, så var det ikke noe mat å spise for de her, og bye bye, dinosaurer. Det som skjer nå til dags er noe lignende, men nå er det vi selv, altså det er vi mennesker som er årsaken til det. Så det er første gangen, det er ikke første gangen at livet på jorda forårsaker en masseutryddelse, men det er første gangen at vi gjør det og vet det. Og så er spørsmålet da, gjør vi noe med det? Man trenger ikke bare å telle dyr, og nå skal jeg begynne å komme litt inn på det her med de her store, vi snakket om klimarapportene og klimapanelet sine rapporter. Vi har noe som heter det internasjonale naturpanelet. De kom med sin første rapport i 2019, så vi ligger liksom litt etter klimaforskerne. Og i den rapporten gjorde man ikke bare sånne enkeltundersøkelser eller enkeltforskning, men da sammenstilte jeg massevis av resultater fra all den forskningen vi har tilgjengelig. Og det vi fant da, det var det at biologisk mangfold går tapt på jorda, ikke bare dyr, men alle slags arter, og i ganske stort tempo. Vi har mistet 70% av de ville dyra på jorda, altså kjøttvekta til ville dyr på jorda, har forsvinnet 70% siden førhistorisk tid, og ca. 25% av alle arter er trua. Så kan vi jo si liksom at ja, men det er jo som andre steder, og her i Norge så har vi jo så masse natur. Det har Artsdatabanken sjekket for oss. Hos oss er det sånn at 23% av pattedyrene våre er trua, 20% av føglene, 15% av sommerføglene. Så vi ligger ikke så veldig mye etter vi heller resten av verden.
Det er en dårlig måte å, en dårlig måte å være konkurransedyktig på I motsetning til det med å være tilpassningsdyktig for klima da. Og så det da at årsaken til hvorfor, vi taper natur, det vet vi også veldig masse om. Kort sagt og kort forklart så det sånn at det handler om at vi grafser til oss og vi breier oss. Og, og vi naturligvis vi mennesker det snakker om. Og 2020 var på en måte en sånn, litt sånn merkeår på jorda. For det var første gang at tingene våre faktisk veid mer enn alt levende. Det synes jeg en helt vild ting å tenke på. Det mer plastikk på jorda nå enn det dyr. Det mer sement enn det planta. Det helt sinnssykt. Og så det også sånn at alt det her tar jo utrolig mye plass, ikke sant? 3/4 av alle landarealene våre kraftig påvirket av mennesker. Og 4/5 av havene våre endret av mennesker. Det her noe helt sinnssykt høye tall, det vanskelig å forestille seg. Et annet tall at de her 4 gigatonnene da, med dyr som finnes på jorda, de utgjør bare en bitteliten prosent av alle pattedyr totalt sett. 96% av alle pattedyr på jorda enten mennesker, 36%, eller dyrene, husdyrene våre, 60%. Det finnes nesten ikke ville dyr igjen. Det helt vilt. Og det her kan man også spre ut på et kart, ikke sant? Hvis doktorer viser dere det samme kartet som jeg gjorde tidligere, så gjør jeg ikke det. Det her som jeg viser dere nå, det den totale planteproduksjonen på jorda, og hvor mye av den som vi mennesker legger beslag på. Snakk om, grafsing, da. Altså 4/5 av havet endret, 3/4 av landarealene endret på grunn av at vi breier oss. Men det som interessant her at på land, så i havet så legger vi beslag på 2% som cirka av fotosyntesen. Altså her er det på en måte det er fiskeriene og det den typen ting som forandrer havene våre. Så altså det høsting fra havene. På land så det at vi legger beslag på landarealer som den store problemet. 40% av all det du ser her et kart over all fotosyntesekapasiteten på jorda, altså hvor mye fotosyntese som skjer og hvor mye av det vi tar. 40% av all den fotosyntesen av alle karbonet som bindes på jorda, det legger vi mennesker beslag på. Enten så spiser vi det, eller så bruker vi det til noen ting, eller så dyrker vi det, eller så fanger vi det. Alt sammen forsvinner inn til oss. Grunnen til at vi vet sånne ting som det her, det fordi at sånne som klimapanelet, og også da naturpanelet, de gjør det vi kaller for sånne globale vurderinger. Og det her skal egentlig bare vise sånn prosessen gjennom en sånn vurdering, som en slags sånn spill. Vi starter ut på toppen her med at politikerne, altså landene, stiller et spørsmål. For eksempel, hvordan går det med klima, eller hvordan går det med naturen? Eller kanskje et litt mer utbredert spørsmål, om dere skjønner tegninger. Så leverer de det spørsmålet til forskerne, og så forskerne sin jobb, og ikke å gjøre enkeltstudier, men å sammenstille all tilgjengelig kunnskap, hva kan vi om det her? Og det utrolig mange forskere som sitter sammen over utrolig lang tid. Jeg med på en sånn prosess nå, der skal vi finne ut hva som egentlig skjer med fremmede arter på jorda, om dem et problem. Det bruker vi 3 år på, og vi over 100 stykker som holder på med det. Og så jobber man utrolig sånn systematisk gjennom en sånn prosess for å sammenstille den kunnskapen på en systematisk, ordentlig og ryddig måte, sånn at vi vet vi kommer frem til rett svar, og så leverer vi det til politikerne. Og det det som skjedde, i høst, når denne første rapporten fra klimapanelet kom. At da ble den på en måte levert tilbake til politikerne, og så kan man liksom diskutere hva betyr det her. Men det en sånn prosess. Man stiller spørsmål, eller politikerne stiller spørsmål, eller landene da, stiller spørsmål, forskerne svarer på det, politikerne får svaret, og så velger de hva de skal gjøre med det. Jeg sier det her for at det snakkes ofte om at politikere eller at forskere har kjøpt og betalt, og at de har så mye interesse og alt mulig sånne ting. Men prosessene her utrolig sånn ryddige og systematiske. Det veldig vanskelig å jukse her. Ja, det typisk da, så det liksom sånn over 100 forskere, de leser 10.000 artikler, stiller sammen og modellerer og gjør så godt de kan. Det her da den første rapporten fra naturpanelet, den kom i 2019. Og det her en litt artig en. For det var den første rapporten. Det ikke en ordentlig, sammenstillingsrapport, men det det første samarbeidet som kom ut av et møte som naturpanelet og klimapanelet hadde sammen. Og grunnen til at de gjorde det var fordi at de erkjente så veldig at vi har så mange felles interesser. Vi har så utrolig mange møtepunkter. Klima og natur trenger så immer tett sammen, så vi må begynne å snakke om hvordan kan vi sammen prøve å sammenstille kunnskapen vår på en sånn måte at vi kan få kunnskap ikke om natur på ene siden og klima på andre siden, men begge deler samtidig.
Kiki snakket om det med klimaendringene, hvor alvorlige de og en av de spørsmålene som jeg ofte får når det kommer viftene med plantene mine, eller hva det for noe, det liksom sånn, ja. Ikke sant? Men nå har vi jo alvorlige, nå voksne folk som snakker her, nå har vi alvorlige problemer. Vi kan ikke holde oss med den der naturen, det luksusproblemet der. Litt napptapp natur, det må vi jo kunne ha offer. Og da vil jeg, sånn, bevis nummer en. Det her da verdens mest effektive solcelle i operasjon. Det her fotosyntesen, og det her, dere ser kanskje ikke hva teksten sier her, men det her bølger gjennom året da, når sommeren går fra den nordlige til den sørlige halvkula tilbake igjen. Så det her fanger plantene energi. Det den suverent beste, og den billigste, og den mest driftsikre, og i det hele tatt solceller du kan tenke deg. Her fanger plantene energi, og den energien her, den bruker plantene til å leve og formere seg, og så videre og så videre. Vi spiser den, alle dyr spiser den, alt liv på jorda lever av den fotosyntesen som plantene spiser. Med et ødelite unntak av noen særinger som lever på noen sånne hydrotermiske kilder i dyphavene, og som lever av kjemisk energi. Dem kan vi snakke lenge om en annen dag. Fra det her, også fotosyntesen, den samler, fanger solenergi, den energi for alt liv, den gir oss mat, den binder karbon, lager karbon, bygger jordsmonn, demper flom, regulerer temperatur, hindrer tørke, brensel for oss, vi får materialer, klær, har på meg ull i dag. Og ikke minst er det også målbart at folk blir lykkelig av naturen. Så det liksom ikke måte på hva naturen gjør for oss. Og så er det også sånn at naturen og klima henger veldig tett sammen. Fordi at når fotosyntesen binder energi, så er det et lite biprodukt der. Den bruker karbon og karbonforbindelser som en energibærer. Og derfor så er det sånn at når plantene driver fotosyntese, så plukker de ned karbondioksid fra lufta, og så binder de det i sukker og mulig sånne ting som vi er interessert i. Og det karbonet, det havner et sted. Noen ting havner hos plantene selv, noen ting havner hos oss. Og det her en sånn oversikt over økosystemene på jorda, da, fra de tropiske over til høyre, til de nordlige over til venstre. Og så ser vi hvor mange gigatonn karbon finnes det over bakken og under bakken i hver av de her, økosystemene. Og som dere ser, den tropiske regnskogen vises godt. Den ser dere over til høyre. Men det jeg også vil at dere skal se, er at etter hvert som dere går lenger og lenger til på deres venstre side, unnskyld meg, som går lenger og lenger ut, over mot meg, så ser dere at det kommer noen sånne svære bokser nedover. Og det er det karbonet som er lagret i jorda, i jordsmonnet. Så det betyr at om tropene er supermakt på karbonlagring i trær, så er vi supermakt på karbonlagring i jord. Og så er vi supermakt på en ting til her nord. Og det er det med langtidslagring. Det her viser, hvis du starter her, så viser det hvor lang tid du kan forvente at et karbonmolekyl som bindes i en tropisk regnskog blir hengende fast i økosystemet før det forsvinner tilbake til atmosfæren. 14 år sånn cirka. Oppe på tundraen så ligger det på over 60. Og det betyr, altså, for den som opererer med både lønnskonto og sparekonto, det håper jeg for så vidt veldig mange av dere gjør, så betyr det at lønnskontoen, den kan for så vidt være ganske stor i tropene. De har stor omsetning i karbonbudsjettene sine. Men det ingen som slår oss på sparekonto. Og her kan man vise frem, og for å ta det veldig hjem, da, så kan man vise det frem på en litt annen måte. Det her er breddegrad, og så har du tropene i midten, og så har du sør langt der borte, og nord over her. Her bor vi. Og her er mengden av karbonlagre som du finner i boreale strøk. Enormt svære tall. Mens i tropene så har du det her. Norge, vi utgjør 7 promille av det globale landarealet, men vi har 18 promille av karbonlagrene. Altså vi har nesten en tre gang så god karbonlagring i vår natur som det er det globale snittet. Og det er til tross for at når du kikker ut, så ser du veldig mye stein og fjell. Men den jorda vi har, den er bokstavlig talt gull verdt. Og da har jeg en dårlig nyhet da. Naturpanelet har vært ute og kikket, og det viser seg at disse karbonlagrene de forsvinner da, i ganske stor fart. Og så ser du det samme kartet igjen, ikke sant? Og det er jo tilfeldig det her at det kartene som er det de viser dere, ligner hverandre. Hvor vi taper biodiversitet, hvor vi bruker masse fotosyntetisk kapasitet, og hvor vi også taper karbonlagrene våre. Det er i det området der vi mennesker har stor påvirkning. Når det gjelder karbonlagrene, så er det sånn at vi har tapt 176 gigatonn karbon fra jorda.
Det forsvinner ut i havet, opp i lufta, overalt, ikke sant? Fordi at vi har dyrket opp og brukt opp og tatt vekk og dempt opp og gjort ting med jorda våres. 176 gigatonn, det et sånt uforståelig tall. Men det tallet som vi har sleppt ut, fossile brennsel, det ligger på sånn cirka 380. Eller har jeg bommet da, Kiki? Cirka 380. Jeg klarer ikke å holde tellingen. Ja, men i hvert fall. Sånn at det vi har tapt fra naturen, eller det fra jordsmonnet vårt, er skikkelig store tall. Og det naturligvis ikke det vi vil når vi holder på å samtidig slippe ut fossilt brennsel. Og det med det tapte jordsmonnet, en ting at det er en naturkrise, og for så vidt også en klimakrise, men det blir jo fort en matkrise også, vet du. For vi trenger jo det jordsmonnet for å dyrke mat. Hvis dere ser på Midtvesten, Europa, midt i Kina, India, det er jo de store kornkamrene våre, så det her. Og her taper vi jordsmonn. På 2 meter jord så dyrker du fint mat. På 1 meter jord dyrker du fint mat. På 1,5 meter så går det greit hvis det bare ikke er tørke. Men når du begynner å komme ned på centimeter, da er det ikke så greit. Så det her er også en trussel både mot oss, klimaet og naturen. Og det her å koste, da, det har vi også regnet på. Sånn naturrisiko da, eller problemer med tap av biologisk mangfold koster sånn røffelig 10% av verdensøkonomien per år. Og det er kostnader som vi veldig sjelden ser. Vi snakker alltid om at naturen er så dyr. Vi snakker veldig sjelden om hvor mye det koster oss å miste den. Kiki snakket om det her store globale karbonøkonomien, og hun visste noen sånne søyler. Her så kan dere se på det samme på en litt annen måte, og jeg vil bare gjøre et poeng ut av noen ting her, og det er det at vi har... De rundingene de viser liksom hvor mye karbon... Altså her er på en måte... Kikki viste inntekter og utgifter, jeg viser sparekontoen. Hvor mye er det? Og det vi ser her er at altså for det første så er det liksom sånn i jordskorpa så finnes det veldig masse karbon som vi ikke trenger å snakke om, for det ligger stort sett i ro. I djuphavene så ser dere at det skjer liksom overflata på en kjempestor sirkel. Det ligger også enormt masse karbon. Men det karbonet som er i spill på en måte, det har vi i de små rundingene her. Og da har vi jord og vegetasjon, og så har vi permafrosten. Og så ser dere at atmosfæren inneholder jo egentlig forbausende lite karbon. Vi snakker jo om karbon i atmosfæren i hele tiden, men det er utrolig lite som er oppi der. Og så har vi det som er i havene, i toppen av havene våre. Og så ser du industriutslippene, de ser jo utrolig små ut, så hvorfor bekymrer vi oss om for det? Der snakker vi jo 385, ikke sant? Grunnen til at det er en bekymring, det er fordi at transporten av karbon til mellom atmosfæren og jord og vegetasjon, den går frem og tilbake. Det er sånn cirka gigatonn, 60 gigatonn hvert år, som går frem og tilbake og som utveksles mellom økosystemene og atmosfæren. Det var de pulsene jeg viste dere i sted, ikke sant? Den der som gikk opp og ned mellom nordlig og sørlig halvkule. Det utgjør det her. Havene, enda mer, de puster dem, og jeg viste dere ikke det, for jeg er en terrestrisk biolog. Men der er det 90 gigatonn til og fra, som går frem og tilbake. Men begge de... Pilene her har det til felles, de går jo begge veiene, ikke sant? Sånn at det gir og det tar. Når det gjelder arealbruksendringer, altså nedbygd natur, og når det gjelder industrielle utslipp, så er de pilene mye mindre, de er cirka sånn 7 gigatonn til sammen, men de går bare en vei. Og det betyr at hele tiden så pøser vi karbon fra fossile utslipp og fra arealbruksendringer ut i atmosfæren. Og sånne tall som går bare en vei, de er jo et problem i et balanseregnskap. Og så kan jeg også si det da, at vi snakker om fossile utslipp, og så snakker vi om naturlige økosystemer og fotosyntese og sånt. Og jeg er jo biolog, så jeg må jo bare få lov til å påpeke det, at disse fossile utslippene, de er jo faktisk fotosynteseprodukter, de også. Det er jo eldgammel fotosyntese, ikke sant? Millioner av år gammel fotosyntese, som har ligget i lagrene i jordskorpa, og så slipper vi alt ut sånn. Og klart, da får det et problem. Og de, ja... mer karbonlagring i naturen kan vi tenke at da må vi jo bare plante noen trær, det må være den enkle løsningen på det. Jeg kunne jo snakket lenge om det, men den korte og effektive måten å si det på, det er rett og slett det at man må tenke liksom forsikringsløsning der også. Mest og sikrest karbonlagring, det får du i økosystemer som er så noenlunde intakte. Og så er det også sånn, ikke sant, at noen trær er kanskje best på tørre somre, mens andre trær er best på kalde somre, og noen trær tåler brann, mens andre er skikkelig dårlig på tørke, eller skikkelig god på flom. Sånn at hvis du har en blandet skog med litt forskjellig, så er den mer robust enn hvis du har en skog med bare en type trær. Det samme gjelder også under bakken. Jo mer du har av variasjon, jo mer robust blir det, liksom.
Og da kommer vi også inn på det som vi snakket om I stad med det her lille treet og de her kjempestore lagrene under bakken. Det sånn at det viktigste artene I skogen vår trærne, men det soppen og insektene og alt det rare som finnes ned I bakken. Det der karbonet finnes, og det der robustheten I systemet lagres. Skog I Norge inneholder 60% av alle artene våre, 48% av de trua artene våre, og de arter flest I skog, det med sopp og insekter. Så det første kartet jeg viste dere om over trua dyr, Der, hvis dere, jeg husker det, men det var liksom, alt var liksom sånn oransje rundt tropene. Og veldig ofte så får du inntrykk av at biologisk mangfold, skal du ta vare på biologisk mangfold, så må det skje rundt tropene. Det her kartet kom ut I forrige uke, og det synes jeg var så kjekt. For der har noen regnet på, hvis vi ikke bare regner på dyr, men hvis vi tar plantene mer med I regnestykket, og hvis vi I tillegg ser på, ikke bare på biodiversitet, men på hva slags natur må du ta vare på for å få til god karbonlagring, og for å ta vare på vannressursene våre på jorda. Og da et litt annet bilde som kommer frem, at da blir de nordlige strøkene mye viktigere. Og Norge faktisk da, her det oransjt på Vestlandskysten, så det betyr at det viktige områder å ta vare på hvis du skal ta vare på arter, karbon og vann. Klima og natur blir ofte stilt opp mot hverandre, det nevnte jeg. Og det har de faktisk også gjort, det her klimapanelet og naturpanelet sammen. De spurte, Hvis vi kommer opp med alle de mulige løsningene på klimaendringene, hva slags konsekvenser vil de ha for naturen? Og bortpå der så ser du massevis av klimaløsninger. Her så ser du massevis av naturkonsekvenser. De blåe pilene betyr vinn-vinn. De røde pilene betyr at det skjer noe dumt med naturen når du gjør en klimaløsning. Veldig mange av dem som handler om energi, de vanskelige for naturen. Den gode nyheten kommer her. Hvis du tar vare på naturen, så kan du nesten ikke unngå å gjøre noe som bra for klimaet. Det veldig mye færre røde piler på det nedre bildet. Og igjen da, så handler de ofte om energi. Sånn at det å ta vare på naturen nesten utelukkende bra for klimaet, nesten samme hva du gjør. Jeg har lyst til å ha en sånn kort liten runde med en litt sånn god nyhet, og noe som jeg synes litt sånn hyggelig å tenke på slutten. Det ser ikke akkurat ut som en god nyhet som skal komme her. Da. Men jeg har lyst til å snakke om noe som egentlig I ferd med å gå litt bra. Det var en gang for ganske lenge siden, når det var 2,6 millioner kvaler som kruset rundt I verdenshavene. Vi lærte oss ganske fort at det var god mat og fin brensel og I det hele tatt. Dette et bilde fra 1500-tallet, hvor de slakta kval. Rundt år 1900 så begynte vi virkelig å få god teknologi på det med å slakte kval. Vi fikk gode harpuner, vi fikk raskere skuter og så videre og så videre. Og det gjorde at kvalfangsten gikk bokstavlig talt I taket. Det eneste som stoppet kvalfangsten, det var liksom verdenskrig eller økonomiske kriser. Ellers gikk det bare fullstendig ad undas. Eller I taket. Det var jo veldig bra. På 80-tallet, 70- og 80-tallet, så begynte vi med forhandlinger globalt om at vi skulle stoppe med kvalfangsten. Jeg skal ikke si noe om Norges politikk og Norges standpunkt I de forhandlingene. Jeg skal ikke si et ord om det. Poenget at det ble en avtale uansett hva vi sa. Og det gjorde at hvalfangsten gikk ned. Og det som var så utrolig bra, det var det at enkelte av kvalartene, de begynte faktisk å komme tilbake, de som ikke var utryddet da. Og nå så driver folk å tenke på, kan vi klare å få tilbake kvalene? Så denne skalaen går fra 1900 og til rundt år 2000. Og så begynner vi å tenke fra 2050, liksom, hvor bra kan det gå? Og det her modellene viser, det at stort sett de kvalartene vi har vernet, de klarer å komme tilbake. Så viser figuren også at det litt sånn forskjell. Den blå streken liksom sånn, hvis vi tenker liksom, best case scenario. Den røde hvis vi tar med klimaendringene, og så videre. Men det mulig å få kvalene tilbake. Men I forrige uke så kom det en utrolig kul artikkel som jeg har lyst til å fortelle dere om. Og det ikke sikkert at det her sannheten, men det en ganske god historie. Fordi at her var noen forskere som satt og tagget noen sånne merkelapp GPS-er på masse kvaler, og så kjørte de noen sånne sonarer, så de så hvor mye krill var de kjørte I seg. Og så viste det seg at kvalene antagelig spiste utrolig mye mer krill enn det folk har trodd. Og det en sånn, ja vel, liksom, en sånn veldig nerdete observasjon. Men hvis det sånn at kvalene spiser så mye krill, så kan man lure på hvordan kunne det være nok krill når det var 2,6 millioner kvaler I havet. Hvordan kunne det være nok krill til de kunne ete? Og det de spekulerer på da, at jo kanskje var det sånn at kvalene fungerte som en slags sånn stor håndvisp. At de spiste krill,
Og så dreit de ut masse næring på, bakpå der, for å si det sånn, som igjen gjøsla havet, sånn at du faktisk hadde mer krill når det var kvar der, enn når du ikke har kvar der. Poenget med det at fungerende økosystemer, jeg vet ikke om det det sant, altså det den første artikkelen som har kommet på akkurat den problemstillingen, det var ikke sant i hele tatt, men poenget at fungerende økosystemer som regel leverer mer varer, leverer mer karbonbindning, leverer mer mat, leverer mer fart og moro, som de der kan stå for, enn nedbrutte økosystemer. Så vi har all verdens interesse i å prøve å bygge dem opp igjen. Yes. Så det var egentlig min siste lille poeng her. Klassisk vern, altså det å ta vare på en kval eller noen få representative områder av norsk natur, det litt det samme som naturgodene, altså for karbonlagringen for eksempel, som filateli for et fungerende postvesen. Det blir ikke noe postvesen at en eller annen fyr sitter på Sunnmøre og har et sjeldent frimerke. Eller da, naturverdiene, de kommer i bulk. Takk for meg. Tusen takk, Vigdis. Dette er jo sånn, det som klimakrisen, da. Du blir sånn slått tilbake. Men det mest oppsiktsvekkende, synes jeg, var det du sa om dinosaurene. Jeg trodde det var det så enkelt at det var en meteoritt. Jeg trodde dette var liksom uant veldig mange teorier om hva som gjorde at de døde. Ja, jeg tror det dinosaurhypotesen, eller hypotesen, altså det virker som det klimaendringer som har vært årsaken, og så har man spekulert hva kan det ha vært, men den her meteorteorien står ganske sterkt. Uff, da må jeg gå tilbake og beklage for min sønn. Jeg har komplisert dette alt for mye. Men neste år så skal det jo være et, akkurat som vi har hatt klimatoppmøte, så skal det jo også være et naturtoppmøte i Kina neste år. I klimaverden så snakker vi om utslippsmål og hva vi skal få til. Finnes noen sånn tilsvarende mål på naturfeltet? Ja, et sånn hårete mål at vi skal slutte å utrydde arter. Da. Så vi skal slutte å utrydde arter fra jordens overflate. Et annet mål at vi skal slutte å ødelegge natur. Og nå ikke det her sånn at det nye mål, altså som vi satt oss jo rundt år 2000, for eksempel, så satt vi oss masse flotte mål, Aichi-målene, at innen år 2020 så skulle vi virkelig ha orden i sysaken når det gjaldt å ta vare på natur. Og når opptellingen kom, så viste det seg at hverken verden eller Norge hadde klart å oppfylle et eneste av de målene. Så det som blir utfordringen for inn mot Kunming nå, det blir jo å klare å sette mål, altså en ting å sette gode mål, men det å klare å lage en prosess hvor du faktisk har gode målbare, at du kan måle om du klarer å oppnå de målene, at du kan begynne å sette, altså å telle karbon jo egentlig mye enklere karbonutslipp, det kan du liksom, det er enklere å tallfeste, men å snakke om hvordan du skal vareta natur, det mer komplisert. Mm. Men det å sette litt sånne ryddige mål, og bli enige om hvordan vi skal klare å måle, og bli enige om hva vi skal rapportere på, det er utfordringen. Og så er det kanskje viktig også for opinionen og offentligheten at man har noen mål og ja, og så på en måte styre samtalen etter, og hva er det vi diskuterer, og hva er det vi måler beslutningstagerne på, og så videre. Mm. Og jeg synes jo det litt sånn, altså, sånn hver enkelt art på jorda, det er jo på en måte en ubrutt linje av liv og overlevelse som går tilbake til tidenes målene og til livets opprinnelse. Så hver gang vi utrydder en art, så klipper vi over en sånn evig lang milliarder av år lang livsstreng, ikke sant? Det er utrolig trist. Ja. Så det er liksom så irreversibelt, og det gjør det med kvalene, at de var jo veldig nært av å bende. Altså det var 100.000 for eksempel av blåval, og så var det noen få tusen igjen. Men forskjellen på å være utrydda og ikke være utrydda, det er jo alt. Ja. Naturen har jo en sånn enorm evne til å ta seg inn, sant? Så hvis vi bare klarer å ikke utrydde ting, så kan det jo komme tilbake hvis vi bare gir naturen plass. Mm. Så utrolig kan få det. Vi skal få opp tredje person, tredje mann, Tord Lien, som er da regiondirektør for... du kan gå og sitte, og så vil jeg ha opp deg og kikke etterpå. Men applaus! Så, bare minning om at det er lov, og hvis man har spørsmål, enten reise en hånd, eller kan man komme frem her ved mikrofon, og det er lov å bruke hashtag klimakveld på Twitter hvis man har noen spørsmål. Dette forsøket i kveld, det er jo på en måte ikke å gå inn nå i en sånn her skyttergravskrig og litt sånn overskriftsdebatt. Fordi at jeg tror vi alle kan erkjenne om at dette her er det fullt av dilemma. Det er komplisert. Og det kan være ulike interesser også som står opp mot hverandre.
Men jeg vil bare innledningsvis spørre deg, Tord, altså, vi har vi bruker krisebegrepet. Når du på en måte du jobber tett opp mot med næringsliv, med politikk, har vi en kriseforståelse og agerer vi som om at vi står overfor to kriser? Altså, finnes den forståelsen i samfunnet, så er jo svaret klart og tydelig ja, den finnes jo. I akademia, i noen av de store instituttene, blant annet de som mellom oss også, så SINTEF og andre, den finnes i deler av det politiske miljøet, den finnes i deler av bankvesenet, deler av bedriftene. Men har vi en krise, altså har vi et samfunn som kollektivt forstår at de står for en krise, altså både at vi står overfor en krise, hvor stor den er, hva den kommer til å kreve oss, så svarer jeg likere unge enn nei. Det gjør vi jo ikke. Og så kan vi jo mange, kan vi si, jeg synes det interessant at vi på en måte ser at Norge mer robust for å håndtere klimaendringen. Og ikke peker på noe som jeg tror høyst relevant, nemlig at vi som samfunn robust. Ikke sant? Vi som samfunn bedre på endring, blant annet fordi at vi organisert som vi med relativt høyt utdannet befolkning, høyt tillit til hverandre, velorganisert samfunn, en samfunn hvor arbeidstakerne har tillit til at myndighetene tar vare på dem, vil deres beste. Och så vidare. Detta är tror jag viktiga förutsättningar för att hantera och skapa ändring. Men vi har inte den förståelsen nu tror jag till och alltså hur stort detta kommer att bli och husk på att vi diskuterar för så vidt ändringar av systemen. På det alltså seriöst alltså vi brukar cirka 135 terawattimmar som inte kommer från elektricitet och nästan utelukkande förnybar elektricitet. Till allt möjligt annat. Något av det är bio. Nesten alt det olje og gass. Men å erstatte 130 terawattimer med olje og gass, det kommer jo ikke til å bli problemet. Problemet kommer til å bli å erstatte inntektene fra 4000 terawattimer som vi har selgt i Europa. Som vi kommer til å selge til Europa en generasjon til, men som vi antageligvis ikke kommer til å selge til Europa to generasjoner til. Og med tanke på at vi skal gjennom en relativt stor endring på noen få ti år, hva dette vil medføre for Norge, det har vi ikke forstått. Og så tenker jeg at jeg jo humanist, og på en måte har jobbet med hvordan folk tenker, hvordan folk lar seg påvirke det de gjør, og hvordan beslutninger fattes, og hvordan opinion dannes. Og så vi skal jo klare dette. Vi bør jo i hvert fall ha energitjenester, levert det. Energi, vi kommer jo til å bruke mindre energi. Det er jo kjempebra. Hver nordmann, hver familie kommer nesten garantert sikkert at hver familie kommer i fremtiden til å bruke relativt mye mindre primærenergi om 20 år enn vi gjorde for 20 år siden. Og der er vi på full fart. Elektrifisering av transport er jo bare sånn, det skjer etter selv. Pluss at vi bor tettere, vi er mer bevisst energikonsum og så videre. Men vi må bygge energisystemer som leverer energitjenester folk mener at de trenger eller for å leve gode liv. Altså på domestic nivå, på husholdningsnivå. Samtidig så vi må på en måte sørge for at vi har et energisystem som støtter opp under og erstatter disse eksportinntektene. Og da må vi også tenke på kostnadene for levert energi. Og da kommer vi ut det problemet at noen av de enkleste måtene å produsere mer fornybar energi på er jo bare å høste mer og hardere av naturens ressurser. Hugg mer skog, bygg mer vindkraft, putte mer vann i rør. Jeg mener at vi må gjøre alt det. Men sånn vi er nødt til å også forstå at dette må gjøres på en måte som A, den gruppa som er nærmest harde realister som jeg jobber med, det er jo samfunnsøkonomer. De er heller ikke, dere vil jo si, så naturvitere vil jo si at samfunnsøkonomi er nesten som religion, akkurat som historie som jeg kommer fra. Men ok, la oss nå kalle samfunnsøkonomi en vitenskap, da, og de kaller dette for naturtjenester. Så uansett hvilket faglig perspektiv du bringer til talks, vi er nødt til å være bevisst at vi A, må bygge energisystemer som leverer energi til en kostnad som befolkningen synes er greit, som opprettholder jobber, men som også ivaretar altså det license to operate, at vi får lov å bygge ut det her, og da kommer vi til også at naturtjenestene opprettholdes. Altså det biologisk mangfold, produksjon i skogen. Norge som turistdestinasjon er jo avhengig av, altså jeg veldig sterk tilhenger av vindkraft på land. Jeg tror nødvendigvis ikke at det bidrar til noen kjempeøkning i cruise-turisme.
Så kan vi jo også hende at vi skal diskutere om cruise-turisme på en måte en del av fremtiden. Kan jeg stille et spørsmål? For her var litt av siste Vigdis Vanne, vi var jo inne på dette med at man ofte når man snakker om natur og naturinngrep, så blir det ofte sett på som en nedside for samfunnet. At man liksom ikke kalkulerer inn det positive, altså verdien, og økonomisk for samfunnet å faktisk ivareta natur. Så det på en måte et perspektiv som blir glemt når du da snakker om hva lønnsomt og ikke lønnsomt, og verdier som muligens går tapt? Som forståelse, naturtjenester veldig høyt til stede i den offentlige ordskiftet, det tror jeg svarer nei på. Og det kan godt hende også at på en måte man, når man lokalt og regionalt og nasjonalt gjør denne typen vurderinger av konsesjoner og lignende, at man på en måte ikke tar det hensyn nok til det. Det er mulig. Jeg føler jo at det blir hensyntatt og at det blir forstått. Om den balansen er god, det mener jeg, det tror jeg kanskje svarer nei på også. Jeg tror ikke man i nok grad forstår også at naturen til daglig gir tjenester, som kanskje også, det kan vi hende at vi får høre mer om etterpå, men kanskje også blir viktigere. Etter hvert som vi kanskje får mer nedbør, kanskje blir det viktigere å ha visse typer vegetasjon i det landet som absorberer nedbør bedre enn... Men ikke sant, da kommer vi jo til, sant, altså, jeg mener jo også at når vi vet at det blir mer nedbør enn tidligere, Odda for eksempel, så mener jeg at noe av svaret må være at vi må finne de her løsningene som gir god score på begge deler. For eksempel karbonfangst og lagring også fra biologisk... Altså, bygger du et karbonfangstanlegg på Klemetsrud i Oslo, så vil halvparten av karbonet du fanger være karbon som kommer fra naturlige prosesser i Norge, og dermed så fjerner du CO2 fra atmosfæren. Det er en subtype som jeg tenker relativt en til en mot bevaring av naturmangfold og klimatiltak. Solceller i byene. Det å slutte å flytte strøm inn til storbyene. For en ting er at vi skal produsere mer kraft, det er vi nødt til å gjøre for å nå våre klimamålsetninger, men vi skal også flytte kraft. Og det tenker jeg at det er et mål å bygge minst mulig ny transmisjonskapasitet. Og da produsere mer strøm der folk bor. Men sånn, hvis du da ikke skal komme i clinch med det her, hva koster det her for vanlige folk, så må du sørge for at man ikke bare produserer strøm i byene, men må kunne lagre den i byene også til du trenger det. For eksempel produsere strøm på dagtid, bruke strøm på kveldstid, sånne ting. Da vil du kunne oppnå mange positive effekter i begge retninger, så karbonfangst og lagring, solceller og lagring av strøm i byene. Og så mener jeg i Odda, helt konkret i Odda, så mener jeg at man seriøst bør vurdere og flytte mer av vannet i vassdragene oppover Odda inn i kraftproduksjon. Og det kan det være delte mening om. Vi må få Kikki og Vigdis opp på scenen, og så skal jeg bare gi en sånn faktaopplysning til dere står på scenen, og det er at i det øyeblikket dere krysser grensen for dette bordet her, så er det bare deler av kroppen deres som vises på TV-skjermen til de som følger med digitalt. Hva betyr det? Det betyr at hvis man bare vil bare vises halve kroppen sin på TV, så kan du stå der Vigdis står nå. Eller så trekker vi alle sammen mot meg. Sånn gjør vi. Men hvis nå legger vi godviljen til alle sammen. Takk. Og så legger vi til grunn at vi har to kriser, de skal vi løses. Så vi har ikke noen sånn skjulte agendaer, noen av oss. Men her hørte du Tord si at nå må vi bygge mer fornybar energi. NVE de sier at mens vi i dag bruker cirka, uten å gjøre dette for teknisk, men si 140-150 terawattimer i året, så i løpet av noen 10 år så kan det økes til 220 terawattimer. Så ganske mye. Og det er på grunn av at vi skal fase ut den fossile kraften, og vi ønsker ny industri. Og da er spørsmålet, er det mulig å få til samtidig som vi ikke skal bygge ned mer natur, Vigdis? Jo, altså jeg tenker at vi har egentlig ikke så mye valg da. Jeg tenker at sånn som vi har holdt på frem til i dag, så har vi hele tiden sagt at vi mennesker, vi har behov. De behovene har vi stilt veldig få spørsmålstegn der. Og så er det alltid naturen som må gi.
Og så ser vi nu at det går ikke opp. Altså det kommer ikke til å gå så mye lenger. Og da det litt som med klimaet. Sånn at vi kan velge å prøve å bremse nu mens vi lever på en levelig klode. Eller så kan vi velge til klimaet ubrukelig, og det ikke finnes kvala igjen, og hva som helst. Så kan vi tenke at ok, nu kanskje vi skal begynne å bremse opp. Og da vil det bli mye vanskeligere. Vi vil ha mindre hjelp fra naturen. Og vi vil ha et mye verre sted hvor vi lander hen. Så jeg tenker at vi har alt å tjene på å prøve å bremse opp nu. Og så det også sånn, jeg synes det var veldig interessant det du sa, Tord, at vi kommer til å bruke mindre energi. Men så det også en annen sånn side av forbruket vårt. Det ikke bare energi vi bruker. Vi bruker jo også enormt mye andre typer ressurser. Og spørsmålet kommer vi til å klare å ta ned ressursbruken vår på en mer generell basis? Det jo et veldig interessant spørsmål, som jeg tenker at vil ha enormt mye å si, ikke bare for hvor mye ressurser vi skal bruke, og hvor mye areal vi skal bruke, men også hvor mye energi vi kommer til å trenge. Kiki, hva tenker du? Jeg tippet i Glasgow, når man snakket om finansiering, så var det veldig mye, i hvert fall den teksten jeg leste, som snakket om at nå må vi få fart på sol og vind og fornybar energi. Men hvor plasserer vi oss? På måte? For dette er jo et dilemma, for å si det rett ut. Nei, jeg sier også dette at vi må jo også se utenfor Norges landegrenser. Altså, vi har en enormt kapasitet for å produsere mer grønn energi i Norge. Vi trenger det fordi at vi har fremdeles mye som skal elektrifiseres i Norge. Vi skal kutte disse terawattene som Tor tok opp. Men, og det ikke sikkert alle i publikum er enige med det, men det det jeg står for, så skal vi også bistå andre land med klimaløsninger. Og det som så i Skottland, Skottland ligger ganske langt etter oss. De har ikke faset ut oljefyrer. De har ikke de ladestasjoner og nettverk for elektrifisering som vi har. Og vi har de har fått en utvekslingskabel, et ord jeg bruker i stedet for en overføringskabel. De har fått en utvekslingskabel. Det deres baseload for strøm, og en utrolig viktig del av den fremtidige grønne Skottland, nemlig at de får fornybar energi fra Norge. Og i det ligger det at dette har vi muligheter til å gjøre med flere land. Men vi har også muligheter til å bidra med finansiering. Og det er sånn som går litt under radaren. Norge signerte en del ganske heftige avtaler borte i Glasgow, blant annet bistandsministeren vår, bilaterale avtaler for overføring av kunnskap, for overføring av hjelp til land som nå skal få lov til å hoppe bukk over olje- og gassalderen og gå rett på fornybar. De trenger kunnskap, de trenger teknologioverføring, og i dette så ligger det jo også inntjeningsmuligheter. Så ligger det jo også nettopp det at vi kan faktisk produsere noen av disse løsningene. Så det, vi må jo tenke på hva vi kan gjøre her til lands, skånsomt, hvordan vi kan bidra til å produsere mer energi, men samtidig også bruke nettopp det at vi står på toppen av denne her lista som ekstra klimarobust, og ta det ansvaret som ligger nettopp i disse finansielle løsningene, så går rett og slett på å betale for de utslippene vi har vært ansvarlige for helt siden 1969. Tor, du skriver som febrilsk her. Hva var det du skrev? Nei, altså det ene er altså, klarer vi bruker mindre, spør Vigdis om. Og jeg tror at hvis du skal fortelle folk at dere må bruke mindre, så vil alle si, ja, det er jeg klar for. Hvis du forteller folk at du må bruke mye mindre, så kommer folk til å si, nei, det er ikke vi med på. Så jeg tror på en måte det her er energi, altså vi snakker om energitjenestene. Folk må oppleve at de får levert de energitjenestene de alltid har forventet å få levert. Erstatter du dieselbilen med elbil, så får du levert energitjenester for den tredje hele energien, og folk kaller det like bra. Og jeg tror det samme må gjelde også for diskusjonen om forbruksmønster. For eksempel, vi må jo sørge for at verdens rikeste folk ferierer i Norge med det. Hvem er det? Det er oss. Ja. Klimaeffektivt, ikke sant? Sånn at det er opplevelsen hos befolkningen i å på en måte at de får det de alltid har fått, vil være like stor, forhåpentligvis. Men energikonsum og påvirkninger på naturmangfoldet vil bli mindre. Sånne ting, nære opplevelser, ferie nært der du bor, kommer ut av, det tror jeg vi kommer til å se effekten av nå i årene foran oss, fordi at folk var nøyde til å gjøre det i fjor. Men så skrev jeg utenlandshandel, og der har jeg fått mye kjeft. Det er vel få i Norge som har fått så mye kjeft som jeg for det, og det synes jeg for så vidt. Jeg vet at jeg kommer til å få rett. Jeg vet at historien kommer til å gi meg rett. Og det jeg er en enkel gutt, utdannet humanist, ikke matematiker og økonom, men sånn penger, hvis du kan selge noe dyrt og kjøpe det billig, så synes jeg det høres ut som en god forretningsplan.
Ingen lo, merker jeg. Kanskje for at det veldig mange humanister i salen som ikke helt skjønte hva jeg sa. Men, og det er jo det, for, sant, når du kobler deg til det brittiske systemet, så må jeg jo ærlig å si, det sa vi allerede i 2013, men vi ga det en konsesjon. Dette gjør vi for å tjene peng. Dette kommer til å gjøre strømmen i Norge blir 2-3 øre dyrere. Så timingen må sette en gang, må jo synssykt dårlig, for nå har strømmen kostet 2 kroner 40 øre i kilowattimen. Ikke her, men på Østlandsområdet. Men timingen var dårlig, men 2-3 øre kilowattimen mer i snitt kom det til å bli, fordi at strømprisen alltid større i Storbritannia enn i Norge. Men til Tyskland er det motsatte. Tyskland, Danmark, Nederland, vi har kabler i søkk og kav. Det er jo ingen investeringer utenom olje- og gassektoren som har vært så synssykt lønnsom for Norge som å drive handel med Europa med kraft. Og det er vi faktisk nødde å fortsette med. Hvis vi på en måte skal møte klimaendringen og være imot alt som ikke lønner seg, og skal vi være imot det som lønner seg i tillegg, da blir dette komplisert. Ok, men når jeg hører liksom diskusjonen, så er det sånn, ok, vi har en klimakrise, vi trenger fordypere energi, det må vi liksom akseptere, vi trenger utlandskabler, det er greit. Men Vigdis, når du tenker liksom naturkriset, blir du liksom beroligere når du hører dette her? Og for å ta diskusjonen litt videre, finnes det noen system der du kan på en måte, i større grad kanskje hensyn ta naturen? Eller, du latterliggjorde egentlig det poenget, det spørsmålet jeg skal stille nå da, men finnes det noen, jeg håper å si, naturtype som er liksom no-go, mens det andre kanskje er på en måte, litt mer akseptabelt? Eller går det an til å tenke seg at, ok, vi bygger ut denne vindkraften til Tordlien, og så fikser vi natur, tilsvarende mengden natur et annet sted? Altså, går det an til å tenke sånne typer system? Jeg tror for det første så skal vi tenke litt på, altså vi må se på de arealene vi har totalt sett. Og så er det sånn at vi har jo bannlagt og ødelagt og forringet veldig mye natur, ikke sant, på globalt sett, så grovt sett 3/4. Og det betyr at det er ikke gitt at når vi skal ha en ny utvikling, at den nødvendigvis skal skje innenfor den siste fjerdedelen. Det kan godt hende at den naturen vi allerede har bannlagt er der vi skal starte. Og hvis dere kikker rundt og liksom er... Jeg skal ikke si noe stygt om Trondheim, jeg kommer fra Levanger, men hvis dere kikker rundt dere sånn, på en hvilken som helst norsk by, så er det utrolig mye dårlig brukt areal, altså sånn areal som er sløsomme. Og så er det alltid mye enklere å si at når vi skal bygge den nye fabrikken, eller når vi skal ta et eller annet, så er det alltid mye enklere å si at vi legger det på den myra som for den er liksom, det kommer ikke i konflikt med noen ting, men hvis vi begynner å bli litt mer, altså litt mer slepphent på naturen sine vegne, og litt mer effektiv med våre egne, så vil vi få mer kompakte byer, mer kompakte boområder, som er lettere å frakte folk miljøvennlig i, altså det blir massevis av vinn-vinn-muligheter. Og så mister vi også noen av de her liksom sånn meningsløse arealene som vi egentlig ikke trenger. Og bare akkurat for å si at det dårligste, eller sånn det beste eksempelet på hvor gærlig det kan gå, det er jo på en måte amerikanske byer på 60-tallet. For det de gjorde der var at de hadde ganske fine, kompakte byer, og så tok de en sånn smultringprinsipp, liksom, og så forlot de de byene mer eller mindre, lot bare de fattigste være igjen der, da, og slo av strømmene i det hele tatt, og så anla de en ny by rundt. Og når den ble forslummet, så anla de en ny by rundt igjen, ikke sant? Verdens verste arealbruk, og det ble ikke noen gode byer av det heller. Så at hvis vi kan være grådige på arealbruken, så kan vi samtidig få bedre arealer der vi er. Nei, det er mye trondheimsfolk der ute, og ikke så mange her oppe, men sånn, poenget, her i Trondheim, vi er synssykt bra på å bygge ganske store, men også ekstremt energi- og klimaeffektive bygg, både materialvalg og energiproduksjon og full baluba. Mange av selskapene her i byen knakkende sko. Det vi må begynne å tenke på er jo det andre. Og så poenget, mestparten av energibruken et bygg genererer, skjer jo utenfor bygget. Det har ingenting med å bygge å gjøre. Ja, men folkene som bor der, hvor jobber de hen? Hvor skal de hen? Så det å bygge høyt og tett, dessverre, og Trondheim kommune. Så, for her er det hver ene, alle sier, ja, vi skal redde, bygge klimaeffektivt, og så bare god stemning og alt i orden, og så en gang nå kommer vi skal bygge 6 etasjer. Nei, da er det helt sjanseløst. Det er jo det, eksempelvis Barcelona har gjort. Barcelona er verdens mest klima, energi- og klimaeffektive storby. Det er også en av de aller beste stedene i verden å drive business, fordi at alt er så synssykt effektivt, fordi at folk er tett og ekstremt lett å legge til rette for hypereffektiv kollektivtransport. Smør du folk ut der som har gjort det en del, har jo vært det. Altså, Jusen er jo et kjempeeksempel på det. Jusen er enormt. Altså, det er bedre som Vestfold fylke. Ikke sant? Det er helt umulig å ha å komme seg. For det er jo ikke vits. Du kan ikke ha drivet buss der, fordi at folk bor så synssykt spredt. Sånn at det er, så hvordan man faktisk bygger en by er helt avgjørende for hvorvidt du kan bygge energi- og klimaeffektive systemer rundt de byggene du bygger. Vi noterer ikke flytte Houston. Og det må jeg si da, for det er et sånt bilde som verserer på sosiale medier, som jeg håper at noen av dere kan finne. Og det er et sånt bilde av Siena,
altså byen Siena I Italia, kontra en rundkjøring I Houston. Og de akkurat like stor. Hvor vil du på ferie? Det liksom noen, det burde ikke, ja. Kicking. Nei, og så utfordringen dette ligger jo også at det kreves kunnskap. Og det ser vi jo veldig rundt omkring. Altså skal kommunene bidra med gode klimaløsninger? Nå snakker vi om de største byene våre, som også har store utdanningsinstitusjoner. Sant? Det her liksom ligger arkitektskolen, og folk tenker smart. Høyskolen, arkitekthøyskolen. men det vi ser jo en utfordring I mange små kommuner som ønsker å bidra til positive klimaløsninger, men mangler kunnskap på å beregne sitt karbonfotavtrykk, mangler kunnskap på å ta gamle hus og gjøre det energieffektivt. Og I det hele tatt liksom mangler kunnskap til å tenke hvordan kan vi gjøre liksom noe som arealeffektivt og positivt. Og det jo en utfordring for hele Norge egentlig, og en kjempeutfordring for de som nå ikler taburettene på Stortinget. For det dette vi skal faktisk levere på. Vi skal levere kutt I Norge. Og hvis ikke vi liksom løfter den kunnskapen og får på plass de gode kalkulatorene, og dette går jo liksom på Vigdis sine myrer og bio. Altså når vi nå tar dette arealet og sier at ok, nå er vi så heldige, vi har fått IKEA til kommunen vår, fullt fyrverkeri og bløtekake og alt mulig, og så legger vi den på et område som kjempesårbart, så får det et stort karbonfotavtrykk. Men for akkurat det har vi fått noe for spørsmål. Og det går nettopp på egentlig det du burde nå, myr. Fordi veiutbygging, et prosjekt har jo vært E39 fra sør opp til Trondheim, hvor NRK viste at veldig mye av den traseen legger beslag på store mengder myr, som da frigjør veldig mye karbon hvis det bygges ut. NHO, har man endret synet på sånne type prosjekt, eller man villig til å endre synet på sånne type prosjekt, når man vet hva krise man står oppi, og villig til å tenke nytt? Ja, det I hvert fall helt avgjørende å tenke økonomisk effektivitet når vi bygger vei, og effektiv veier bidrar også til at hvis du likevel må flytte samme type gods på de veiene, så går klimagassutslippene ned mens veiene godt bygd. Men det betyr ikke at det ikke at det helt nødvendig å tenke både på skog og myr og andre karbonbindere når du planer hvor veien skal gå. Men så snakker en av dere om laks og havet. 2% av fotosyntesen I havet kan brukes, 40% på land. Der har vi et enormt potensial også å produsere mer klimavennlig mat her I Trøndelag. 60% av det vi eksporterer fra Trøndelag laks. Vi kan produsere mye mer. Men den må vi jo på sikt få fraktet fra Norge til Europa, der den hører hjemme, på havet. Ikke flytte den inn til land, først langt inn på land, og så kjører den med store biler nedover til Europa. Det bare tull. Altså, fisken produseres på kysten mye mer klimaeffektivt, og flytte den fisken sørover til Europa, til markedene, med båt. Sånn at her tror jeg det lurt å ha flere gjentanker I hodet på en gang. Altså. Men bare for å ta veiutbygging, for det er jo en av de aktivitetene som både nødvendig, men som samtidig også bidrar til store utslipp og at man bygger ned natur. Så bør man endre prioriteringene, for eksempel, ta noe så konkret som nasjonal transportplan, så på en måte smørbrillisten over de prosjekter man ønsker å gjennomføre. Hvis det viser seg at veldig mange av de prosjektene bidrar til veldig store negative følger for naturen og klima, bør man da gjøre om på prioriteringslisten? Altså, bør man hensyn ta karbonbindere når man bygger vei? Svar ja, definitivt. Når disse veiene, hvordan? Nasjonal transportplan, ja, men med å finne andre og bedre traséer, effektive traséer som ikke utfordrer bersken skog, altså skog, viktig boreal skog og myre som binder mye CO2, og finne gode løsninger på det. Og så, vi har jobbet, altså, når nasjonal transportplan ferdig om 10 år, så kommer all personbiltransport, halvparten av tungbiltransporten, til å være uten utslipp. Det tror jeg også vi må ha med. Så tror jeg her I Trøndelag, da, og fra Trøndelag og nordover, så det til slutt, det ikke plass nok uten å sprenge hele Stjørdal. Det ikke plass nok til å asfaltere seg ut av problemene. Så vi nødt til å flytte mer gods over på sjø, som bra for arealkonsum. Den ferdig salta og alt I orden. Og det bra for klima. Vi kommer til slutt ikke å opprettholde eksporten, for pengene til I dag, pengene til her 4000 terawattimer. Det ingen som ser dem. De går på havbåten. Så en enorm eksport som ingen ser. Skal vi klare å eksportere like mye I fremtiden, så må vi ha mye mer kapasitet for eksport. Og det kommer vi ikke til å klare å asfaltere oss ut av. Uansett hva du måtte mene om både skog og myr, vi må bruke havet mer for å få varene dit de skal. Vigdis.
Ja, og så når det gjelder det med samfunnsøkonomisk lønnsomhet da, for eksempel I veiprosjekter, og der må jeg egentlig gjøre en liten beklagelse på vegne av meg og alle mine. Fordi at vi har I mange år sagt at naturen alt for viktig til at vi har lyst til å sette tall på den. Og dermed så har vi sagt at vi vil ikke sette en pris på naturen, for den så viktig. Og når vi har gjort det, så har vi glemt at I regnskapene, I de samfunnsregnskapene, når hvis du ikke har sett en pris på naturen, så blir ofte den prisen som det faktisk regnes med null. Og I et sånt regnskap som bare egentlig regner på forskjellige verdier, så det laveste tallet du kan få. Og dermed så blir det sånn at naturen ofte blir et sånt tilleggspunkt som kommer etterpå. Først så gjør du beregningen av samfunnsnytte, og så kommer naturen. Og da kommer naturen alltid inn som en kostnad. Altså det blir en kostnad, det blir et hinder for veien, det blir et hinder for utvikling, det blir et hinder for et eller annet. Og så lager man en historie hvor det ikke engang naturen og naturverdiene, men det liksom en eller annen sånn libelle eller sommerfugl, eller en eller annen sånn konkret art som har stoppet utviklingen. Så det blir en veldig sånn feil retorikk der. Mm. Og vi glemmer at vi regner jo på alle mulige andre ting. Vi regner på prisen av et menneskeliv. Det går helt fint, det går inn I samfunnsøkonomien. Da. Vi regner på masse forskjellige ting som umistelige verdier. Vi må også begynne å regne inn naturen. Og når vi gjør det, så vil de regnestykkene se helt annerledes ut. Og da synes jeg det ganske betryggende å se. For eksempel så vil det bli mindre lønnsomt å bygge den fjerde parallelle veien gjennom Trøndelag, eller hva det som driver å bygges nå. Bare fordi at det har blitt definert at det skal være fire felt, det har blitt definert at den skal være 110, og dermed så plutselig ikke den veien vi har god nok. Og ikke sant, en vei som skal gå I 110, og som skal være fire felt, den må være veldig bred og veldig rett, og da kan det ikke ta så mye hensyn. Så det er en del sånn, altså jeg tenker at når vi begynner å skru om på regnestykkene våre, så vil plutselig svarene se litt annerledes ut, og det vil faktisk også være en ting som vil tjene naturen masse. Kikki, og så skal du også få svare på myrens betydning I et sånt klimaperspektiv, som karbonlager. Meg og myr? Var det feil? Ja. Da skal du få svare på Vigdis, og så kan kanskje du svare på det. Altså, jeg glad I myr også, det var ikke det. Jeg skal ikke disse myr. Og så var det to spørsmål, så jeg fortsatt... Ja, oi. Kan jeg bare få... Du skal få, men så de som har spørsmål, bare sett seg på øverste rad her, så skal jeg gjøre klar mikrofonen. Jeg vil bare si litt om det å beregne og sette en pris på. For det var jo noe som, altså parallelt med at liksom, det foregår store klimaforhandlinger som borte I Glasgow, så foregår det nærmest også en sånn teknologi, energi, forskningskonferanse. Og det som var, jeg synes var spennende å følge med på, det var jo virkelig sånn ledende samfunnsøkonomer I verden, som var inne og snakket om dette, hvordan vi skal gå egentlig fra Vigdis sin biologiske verden og min verden som er I havet, der man skal begynne å virkelig sette seg ned og gå fra naturvitenskap til økonomi. Der vi faktisk skal sette en pris på det, og når vi begynner å sette en pris på det og ha en verdi på det, så det også et marked. Og hele denne debatten, det gikk blant annet på blått karbon som en verdikjede, der man kan følge det der og virkelig ha en sunn og god kyst, der vi kan beregne, dette var liksom fra hele den nordiske regionen, der vi kan beregne karbonopptak I hav, der vi kan se på det å restaurere tareskogene som en inntektskilde, som et sted hvor liksom, kysttorsken yngler, og som også et sted hvor da, vi får positive karbonløsninger. Så I dette så ligger det ganske mye spennende fremtidig, og jeg tror vi kommer til å se mye mer sånn, tverrfaglighet og tanker rundt dette. Så det synes jeg var spennende. Mm. Da har vi noen som vil stille spørsmål. Du kan spørre, og så bare still spørsmål, ikke kommentar. Nei, du må borte mikrofonen. Gunn Kari Hyggen heter jeg. Jeg spør om annet næringsliv I Norge. NHO har tord noen praktfulle veikart for nullutslipps næringsliv I relativt kort tid. Oljevirksomheten nå oppe I 200 milliarder investering I år og neste år. Det 58 felt I kø for å bygge ut. Arbeidsledigheten nede I 4% I Norge. Hvordan skal NHO eller norske samfunn sikre at ikke all kompetanse og fagarbeidere etc. blir innelukket I oljevirksomheten fremover, men til å nå de praktfulle veikartene du har for de andre bransjene? Spørsmål 1. Spørsmål til Vanvik. Oljedirektoratet sier at I 2023 skal utlyse dyphavs mineralkonsesjoner på den midtatlantiske rygg, 2000 meters vanndyp. Biologene preparert for dette? Takk. Gode spørsmål. Hvis dere noterer, ja det lover å klappe, men mens dere noterer så tror vi bare tar et par spørsmål om gangen. Så neste person, spørsmål og ikke lang innlegg, for da rekker vi alt. Vær så god.
Ja, jeg skal prøve å være kort, men ta to sånne forpostfektninger. Dere snakker hele tiden om at det som skal eller ikke skal skje med nedbygging av natur. Men også nå synes jeg det at vi må holde oss til fakta, og det den nedbygde naturen. Hvor mye skal den eskalere? Sånn som det, nå går jeg lokalt i Norge. For det blir for komplekst her med det globale. Akkurat i kveld i hvert fall. Men altså nå, med, jeg skal ta et eksempel da. Men ta spørsmålet, for da, ja. det er folk bak. Altså hvordan skal det forhindres å bygge ut så mye sårbar natur, eller så lite sårbar natur som vi egentlig har igjen i Norge? Hvordan skal dere forhindre det når vi skal øke altså eksporten til Europa til fornybar energi, det vi kaller for vindkraft, når den utbygde vindkraften og den planlagte vindkraften i Norge utgjør 1700 kvadratkilometer av inngrepsfri natur i Norge, når vi vet at alle industri, altså tettsteder og byer i Norge utgjør bare 1300 kvadratkilometer. Takk. Takk skal du ha. Ja, vær så god. Og så tar vi også siste mann etterpå. Kort spørsmål. Ja. Astrid Sandvik. Litt nærmere. Litt nærmere. Sånn. Takk. Veldig flott bakgrunn. Men jeg stiller likevel spørsmål om panelet er de rette til å svare på den store utfordringen med den faglige bakgrunnen dere har. Du nevnte litt at kanskje samfunnsøkonomene skulle vært på plass. Og kommunen ble nevnt, de har ikke ressursene. Hvordan får vi den kunnskapen opp om de som kan si noen ting om hvordan vi skal få ned forbruket vårt og ikke fortsette med business as usual som denne diskusjonen bærer preg av? Ja, Magne Voldsson, navnet mitt, er leder i Naturvernforbundet. Men jeg lurer på, det er mye rart som jeg sagt når det gjelder energi. Men jeg lurer på, kan Tor Lien på noe som helst slags måte forklare hvorfor et bygd i Trondheim blir mer klimavennlig framfor å få elektrisiteten fra Nidelva? Det siste skjønte kanskje du, Tord? Ja? Ja. Jeg tror vi bare begynner i... Det er det samme som norsk vannkraft. Ja. Vi begynner hos Vigdis, og så tar vi rekken ned. Ja, kjapp nedbygging av myr, det må vi rett og slett slutte med. Altså, myr er det mest karbonintensive og langsiktige karbonlagret vi har. De er utrolig verdifulle, bare 9% av norsk landareal er myr. De er rett og slett nødt. Vi må slutte med både oppdyrking og nedbygging av myr. Så det er rett og slett nødt til å sette en strek. Når det gjelder nedbygging av natur mer generelt, så tenker jeg at det er det regelverkene og samfunnsprosessene vi må ta tak i. For eksempel plan- og bygningsloven. Den bør styrkes slik at naturen bør få en sterkere rolle inn i plan- og bygningsloven. Det må være innsigelsesretten, må løftes opp. Altså det er en god del som politiske prosesser som må tas tak i her. Problemet er at vi har over lang tid så har vi liksom svekket og bygd ned og fjernet og flyttet naturen lenger bak i beslutningsprosessene. Naturen må komme mer fremst som en forutsetning, og så må vi på en måte planlegge ut fra det. Og jeg tror det er veldig mye å tjene på å ta tak i prosessene våre og samfunnsprosessene våre, hvis det var et svar. Mineraler, ja, tusen takk. Jeg visste det var en ting jeg glemte. Ja, mineraler på havbunnen, svaret er at vi har ikke det kunnskapsgrunnlaget som skal til for å kunne si om det er, eller hvor og hvordan det eventuelt skal kunne gjøres. Hvis man setter i gang med konsesjonene nå, så er det egentlig å si at her binder vi et bind for øynene, og så bare kjører vi på og satser på at det går bra. Det mener jeg, det er rett og slett forhastet. Jeg vil legge til det også, på grunn av at det var et tema som ble ganske heftig diskutert. Når jeg var til Glasgow, så bodde vi på samme hotell som alle stillehavsnasjonene, de små øynasjonene, og de fleste lande har nå signert ganske heftige traktater, som nå forbyr all mineralleting i deres havområder. Og dette gjør de for å beskytte seg. For dette er et vanvittig press også i stillehavet. Og enn så lenge så driver vi omtrent på med prospektering her i Norge.
Og det må vi være helt klar over at det må en helt annen type kartlegging til enn det. Det er veldig mange som liker å si det at liksom bare 10% av havbunnen er undersøkt, og vi vet mer om månen enn havet. Det er jo bare bullshit, for vi vet utrolig mye om havet. Omtrent 30-40% av havet har vi ganske god kunnskap på. Men akkurat våre havområder har vi faktisk enda ikke god nok kunnskap på til det unike livet, som for eksempel rundt disse midthavsryggene. Så her er det... Her kan ligge fremtidig løsning på rett og slett kreftgåter i veldig mye av de unike biologiske systemene, og da kan ikke vi bare gå ut og pløye gjennom det og kødde det til. Så det, yes. Du kjenner jo snart blir det debatt her. Ja, nå blir det snart debatt. Det var jo akkurat det vi skulle unngå. Nei, da, nei, men altså, vi kan jo ikke helt unngå det, fordi at, altså, jeg tror på en måte at dette er opplevd mark. Jeg startet jo selv arbeidet som gjorde at vi nå på en måte endelig har en, i hvert fall en ramme for å sette i gang dette arbeidet, men det grønne skiftet, skal du, hvis målet er å opprettholde energisystemet og levere de her energitjenestene, så kommer vi til å trenge mer mineraler. Jeg tror at vi er nødt til å finne de både på land og i havet. Alternativet å gjøre oss helt avhengig av Kina. De har implikasjoner utover klimapolitiske implikasjoner innenfor sikkerhetspolitikk og andre ting. Kan jeg svare på det som Gunn Karin spør om? Altså, Skellefteå er en kommune i Nord-Sverige med omtrent like stor som Steinkjer-Sjørdal. For to år siden var det ingen som jobbet med batteri der. Nå er det 700 mennesker i en by med 22 000 innbyggere som jobber på Northvolt sin fabrikk i Skellefteå. De kommer fra 150 land, og jeg tror cirka like mange har doktorgrad. Det Gunn Karin finner vi ikke i noe, med all mulig respekt også for store Trondheim og Mell. Vi finner ikke det i noen av Trønders kommune. Sånn at vi står overfor, altså det grønne skiftet kommer til å mangle mineraler, men vi kommer også til å mangle folk i bøtte og spann. Og jeg er jo særlig glad for at vi har oljeindustrien, som på en måte må begynne å lete etter andre ting å holde på med, fordi at det er vanvittig mye bra folk i alle mulige fagarbeidere, ingeniører, doktorer og så videre. De folkene kommer vi til å trenge hver og en, mens vi skal klare å opprettholde energitjenestene og eksporten vår, helt klart. Så, Torbjørn, vi har jo hatt gleden av å diskutere de her typen spørsmål mange ganger, så jeg merker meg jo at på Fosen så er det jo kulturlandskap. Det er jo det som er, derfor har man på en måte nå fått det problemet man har fått i Høyesterett, fordi at dette er områder som er brukt av mennesker, og en del av de 3/4 av jordoverflata som er brukt av mennesker, også der blir det utfordringer. Jeg opprettholder likevel, uten å gå inn i den konkrete konsesjonen, at man bør fortsette å videreutvikle vindkraft på land, men der det er politisk oppslutning rundt det. Og så til kommunen. Da kommer jeg til å tenke på, Kiki, for det var noen som spurte om det også. Kommer jeg til å tenke på, jeg jobbet med en bergenser tidligere, som er veldig opptatt av robuste kommuner. Veldig kort. Jeg har lyst til å si, nei, jeg skal ikke gå inn igjen. Jo, men jeg mener at, jo, på en måte at vi har mange kommuner i Trøndelag som ikke har sjans i havet å være en partner for bedriftene i denne typen spørsmål. Men Trondheim kommune er jo ikke det. Trondheim kommune er jo veldig fremoverlett. Og jeg har fått at man har også en relativt kompetent, altså ikke relativt, man har meget kompetente mennesker som jobber i Trondheim kommune, og det gjør jo også at nytteverdien i bedrifter og kommunen diskuterer denne typen spørsmål blir stor, og vi får til masse i lag. Og så er det politikerne som sier nei til 6-etasjes bygninger etterpå, men at kommunen her i byen, både politikerne stort sett, men ikke minst administrasjonen, er meget fremoverlent. Det er bra, det er helt viktig, og det er helt avgjørende for å utvikle leverandører her i byen, som kan levere gode tjenester til kommunen, men også til gode tjenester til andre kommuner og private kjøpere. Helt kort, Kiki, og så skal dere få 10 sekunder hver til å bare, hvis det er noe poeng som dere har gått glipp av. Og så vil jeg si at flere av oss blir igjen, så hvis noen har noen spørsmål om man vil ta over en øl eller litt mer sosialt, så er det mulig. Men Kiki, du begynner. Jeg vil bare svare på det. Det kan godt hende at vi tre som står her ikke gir de svarene som du ønsket her i kveld. Men når det er hensyn til økonomi, så vil jeg bare si det at når jeg mer eller mindre sluttet å snakke med norske politikere med hensyn til klimaløsninger, så jobber jeg veldig tungt med bank og finans. For bank og finans er de som ligger aller lengst frem med hensyn til å gi svar på klimakrisen. Det er veldig fort å bare selge seg ut. Det ble jo store avskriftene når Storebrand gjorde det. Ut av olje og gass, så flott. Kina kjøpte det og fortsatte å produsere det. Hvis du ser noe som skjer på veldig mange norske banker, så tar de fatt på sine skittne kunder, og så gjør de en jobb for at disse skal kunne få ned klimafotavtrykket sitt og bidra med grønne løsninger. De har utrolig gode økonomiske muskler med hensyn til å gi lån til de som kommer på banen med de absolutt beste klimaløsningene, de grønneste husene, den beste form for fremtidsløsninger. Så økonomi er beinviktig for det som vi holder på med nå, og de ligger mye lenger fremme enn der gjerne politikerne leverer. Altså næringsliv, bank, finans, forsikring har skjønt klimatrussel for mange tiår siden og leverer på det.
Takk, Kiki. Tor, 10 sekunder. Veldig mange årsaker til at det er sånn. Altså, blant annet så skjønner bedriftene både at de unge fremstår med talentene. De har lyst til å jobbe i bedriftene som er løsningen av problemet, ikke de som skaper problemet. Det er en av grunnene. Det andre er jo at man også som konsumenter i stadig større grad blir bevisst i disse tingene. Dette har næringslivet og bedriftene skjønt. Veldig bra. Så tenker jeg vi må bygge de energisystemene som leverer energitjenester, som sikrer eksport, og som opprettholder tillit i samfunnet. Sant? Altså at folk må ha tillit til at utviklingen av energisystemet skjer i tråd med naturens interesser og med folkets interesser. Og så tror jeg frykt er bare sånn passelig bra virkemiddel, men håp. Sant? Det å tro at vi kan få til det her, lage de her energisystemene i fremtiden som støtter opp om de tre tingene, det tror jeg vi må fortelle folk at vi får til. Det kommer ikke til å bli enkelt, det kommer ikke til å bli billig. Vi kommer til å få det til. Det skaper håp. Jeg tror håp er en veldig mye bedre kompis i denne jobben enn fryktet. Og for sånne som oss, så er folk flest et veldig bra sted å hente håp. Fordi at når mange av politikerne våre snakker om folk flest, så tenker de at folk flest aller helst vil kjøre dieselbil, folk flest vil aller helst liksom bremse opp på alle mulige måter. Men når du ser på store spørreundersøkelsene, så er det over 90% av Norges befolkning er skikkelig bekymret for naturtap og synes at Norge skal gjøre mer for å ta vare på naturen vår. Det synes jeg er et helt greit tall, da får jeg tro på folk flest. Folk flest ble spurt en uke her av NAF om hva de egentlig syntes om vei og transport, og hva de ville ha prioritert. Da sa de at de ville ha først kollektivtransport, deres vedlikehold av veier, deres noe som jeg har glemt, og så kom nye veier. Sånn at folk flest er ganske fornuftige. Så hvis politikerne kunne høre på folk flest, så tror jeg at det kunne blitt en veldig bra utgangspunkt for en bedre politikk. Tusen takk. Vi har i kveld berørt naturkrise, klimakrise. Og det er faktisk sånn at det pågår et arbeid. Og nå skal vi få ett minutt, hvor det er en person som skal fortelle litt om et viktig arbeid, hvor man trenger innspill til å få svar på noen av de spørsmålene vi har stilt her i dag. Så da gir ordet til Signe Nybø fra Nina. Og så når hun er ferdig, så gir vi en rungende applaus og tar oss en øl i baren. Høres ut som en god plan. Jeg er som sagt forskningssjef i Norsk institutt for naturforskning. Og så er det sånn at i mange år har jeg ledet store nasjonale prosjekter. Hvordan går det med norsk natur og naturmangfold? Hvordan er økologiske tilstand i den norske naturen? Nå har jeg blitt oppnevnt som et medlem i den nyoppnevnte utvalget til regjeringen, som heter Klimautvalg for 2050. Og der er jeg den eneste som kan nå om naturmangfold. Det er ikke helt sant, for vi sitter også folk fra NMBU og NIBIO der, men de har skog og jordbruk som sitt fagområde. Så er det sånn at der klimautvalget skal vurdere hvordan vi kan redusere utslipp i Norge mot 2030 i 55% og 90-95% til 2050. Men det som er det spesielle, for første gang i en sånn klimautvalgsmandata, så står det at omstillingen skal sikre naturmangfoldet og et bærekraftig samfunn. Og nå skjer det en innspillsrunde der du kan gi innspill til klimautvalget innenfor før 24. november. Og det vi trenger innspill på nå, hva er nyttig for at hva skal vi i utvalget se på? Hva skal vi prioritere? Og hvordan skal en ferdig rapport fra det utvalget se ut for at den skal være nyttig for norske politikere? Så det er første trinn i nå hvor dere kan si hva dere mener og hva dere synes det er viktig at det utvalget skal jobbe med. Og så kommer det en ny høring eller en ny mulighet til å gi innspill ut på vårparten, da vi har kommet tak lenger. Dette skal pågå i 2 år, så det tar sin tid, men det er et veldig viktig arbeid, og det er vel første gangen at et utvalg har fått så bredt mandat, så vi driver liksom litt og rota litt hvor skal veien gå nå. Så kjære dere som har lyst, gi et innspill. Det står på regjeringens nettside, tror jeg, det her, hvordan dere kan gi innspill til det utvalget. Takk. Så da, tusen takk til dere som kom, til dere som har fulgt det digitalt, og takk til dere som har vært med og innledet og vært med i samtalen. Vel hjem, eller vi ses i baren etterpå. Ha det bra. Takk.